liberalt konservativ menneske, men hun en katalysator for en historisk kollisjon. Ok. Eivind Tredal, bystyrerepresentant I Oslo for Miljøpartiet De Grønne. Hva representerer Sylvi Listhaug? Ifølge deg. Altså, hun representerer vår regjering først og fremst, og utfordringen som har vært skapt noen siste uka er jo at hun i kraft av å representere vår regjering har kanalisert noe av det budskapet som har egentlig kommet helt både før og etter 22. juli fra ytterste høyre, en slags dolkestøtmyte om at Arbeiderpartiet begår en sånn, eller et planmessig program for å islamisere Norge, for å undergrave norsk kultur, og det kommer i veldig mange forskjellige former, mer og mindre subtilt, men det var jo grunnlaget for Breiviksvold, og det nok grunnen til at dette skapte så mye uro. Og så vil jeg jo si at noe som har skapt denne situasjonen også er jo nettopp det NRK gjør i kveld, for eksempel. Man vet at både Helge Lurås og Hans Rustad velter seg i ekstrem retorikk, fyrer opp basen, skaper rasistiske kampanjer mot minoriteter og debattanter, og så renvasker dere dem og tar dem med inn i studio her og later som om dette er helt normale deltaker i samfunnsdebatten, som snakker pent og har på seg dress, og på ingen måte representerer et ytterpunkt i norsk offentlighet. Så den legitimeringen og renvaskingen av både dokument og reset som denne kvelden på en måte utgjør, vil jo også si at det viser litt av NRKs naivitet, men også det store norske... Jo, men ikke på hvorfor stiller ikke du i den debatten da, hvis det er helt forkastelig det vi gjør? Jeg fikk ikke vite at Helge Lurås skulle komme før 10 minutter før debatten. Premisser. På en måte, men allikevel synes jeg det er interessant når vi først er her. Du kan få gå. Neida, nå velger jeg å bruke ordet mitt.